Jeg heter Anne-Lena Høgbakken. Er 47 år, blir 48 år. Griser så har vi jo, konsesjon er jo 450 purker. Ja, det føles mer meningsfullt da, å drive med dyr enn å drive med tall sånn som jeg gjorde før. Da er vi på purkeringen til Furuset for å se om vi kan gjøre noe ernæringsbetinget med problematikken rundt klau og klauvlidelser på produksjonspurker. Det kan gå på fôring, det kan gå på oppstalling, og det kan gå på avlsarbeidet. Og det gjelder alle deler av produksjonen med purker i Norge. Litt for mye klausprekk. Da skal vi se på om de er skadet, hvilken type skader og hvor skaden er. Det er et stort prosjekt dere har satt i gang. Norske svineavlsorganisasjonen, som svineprodusenten i Norge eier, har utviklet en purke sammen med Tobix, et nederlandsk selskap, hvor de da har en ny gensammensetning. Det er en nederlandsk jordsjøk, det er en norsk landsvin, som de også da parer med en norsk duråk. Den grisen er regnet som kanskje verdens beste mordyr. Den grisen trenger et optimalisert fôr, et spesialfôr, for å være da tilpasset den superpurka som vi nå snakker om. Dere til å realisere det høye potensialet nå, så har vi tilsatt nye vitamin- og mineralkilder som skal ha ekstra godt opptak i tarmen. Og i tillegg så følger vi de siste anbefalingene for Tobix Norsvin når det gjelder energi og protein.